Så det er kald og varm. Hva slags flaske har du? Er den kald eller varm, Elias? Varm. Hvor skal den stå henne da? Ja, kan du plassere den litt? Flott! Det der da, hva flaske har du? Er den kald eller varm? Kald. Hvor den skal stå henne da? Der. Nydelig!